Ja, Petter, han har ikke begynt å prøve i dag, men han har kjørt bra også. Ligger fortsatt på den tredje plassen, men Mats Østberg, han tok innpå noen sekunder på siste prøve nå. Mats tok tredje tid, og ligger nå bare 10,6 sekunder bak Petter Solberg. Men Petter, han har jo også vinnet dette løpet her en gang, og ja, vi hadde vel veldig trua på før helgen, men nå begynner det å se litt stygt ut. Nå har du 52,5 sekunder opp til Lappala. Ja, det er det. Men du, det er ikke noe med nordmenn. Det er faktisk at man spør. Han har det ut med sin liten stående her. Han har vinnit igjen prøven. Han vant den første ordentlige trekka og ligger 10,6 sekunder bak Petter. Og så er det da 1,10 sekunder ned til Novikov som ligger på femte. Så Mats, han tror jeg nok prøver å følge på Petter og se om det kan holde til en tredje plass. Ja, hva tror du føler seg personlige da? Kan jeg tror at Petter Solberg, hvis han nå... Ikke noe dårlig tid, han fortsetter i samme tempo som han gjorde her. Og vi vil ha applåder! Nå kommer inn her, alle opp med hendene i luften! Opp med kamerene, ta bilder! Ja, Tanak, han er en mann som vi kommer til å se mye til å være fremover, så vi kan lykke til å ta bildene allerede nå. Så har du det i fotoalbumet ditt, eller på Facebook, eller hva det er for noe. Thank you.
Nå er det snart klart.
den förstnämnde där Antonin borta på starten. Han har med sig det. Sista gången idag ska de rycka upp det. Men först så ska vi ta in nummer 12, Armindo Arroyo. Oj, oj, oj du. Jeg er veldig imponert fra det. Ja da, men dette her går rimelig bra nok det. Han har satt på radioen mange ganger. Han er ikke her for å vinne, han er for å lære. Og det gjør Patrick, og nå skal vi høre alle publikummerne for den beste svenske så langt i radiofilen. Det blir Patrick som er også på slag. Fotoapparatet ordet i svingen her da. Nå skal dere ta bildet. Og dere skal ta bildet og...
Pettersson er stående her. Her kommer Mats. Her kommer han nå, Mats Østberg. Og, se på den tida, Gunnar! Det er bra. Ja, kom igjen da! Åh, det holder ikke dessverre! 2-0 på vinner på. Hvis jeg har stemme igjen til Slåttebakken i morgen, da skal jeg kjøpe en øl fra Gunnar. Her kommer han! Petter Solberg! Han er mot han lever bra! Og da er det så at Nure kan jo bli best inn! 1,5 sekunder når han kommer inn på banen! Kom igjen da, Petter! Kom igjen, Petter Solberg! Kom igjen, Nure! Får du ikke den dommen nå? Jeg håper han hører meg en lyd. Nå må det bare gasse! Har det bygget han på banen? For ikke alt det landet at Irvån skal komme forbi, men vi får se, det nok en dag igjen. Du, her går det an å gjøre det. Det riktig fin form. Og det er så her at vi har ikke haft noen siden 1973, som var vunnet tre ganger, og det var Stig Klumpvist. Og de tre årene før det var det Bjørn Vandegård. Så nå skal vi se, kan vi få en ny, tror du? Ja, der bommer han litt i grann. Vi får se, vi har ikke vært hjemme hos dette da. Har vi på Jari Matti Latvala. Koikola var den första finländare att vinna Svenska rallyt 1981. Här kommer Jari Matti. All you finish guys, you have to take over your camera now. Jari Matti Latvala, han må in här på. Ja, det gör inte. Alltså hvis han ska tape så må du köra på. Spørsmålet, det blir litt drøyt. Nei, men det går ikke. Det sier de om å gjemt i Örebro-trakten. Ja, men det er bra tid. Nei, du. 2-0-0-trakt. Og da er det så at nå går det tett. Og her kommer noen som öppnar bagageluckan. Och Mikkelsen, han tycker det är nog varmt där inne i kupén. Så han vädrar lite extra. Ja, det är enormt. Det är enormt. Ja, det är enormt. Det är enormt. Det är enormt. Det är enormt. Du får avplass på seg, det kan være et godt tegn. Tegn for Jari Matti Lassola. Kom og hør, Mikkel Andreas! Kom og du gatter det! Ja, han hører det ikke, Dori! Dagens fineste spoiler! Her kommer han! Se på den tiden, det er jo bra at han kjører utenfor! Han kjører så langt for han ryker også! Här går han på så det står hela till 55, 56, 57, 8. Ja, det är en bra tid, Jörgen. Det är en bra tid på gång. 2-0. 2-0, 2,7. Ja.
Time for Mikkelsen, 202.7. Thank you. You're welcome. Og her du. Her kommer Green ut på bana. Greg Green fra Irland. Han jo også et håp for britene. Altså, de har jo ikke hatt en verdensmester da. De fra der borte Green Burns på. Fred Green også og Garrett Robert som sitter i linje. Men det tida, den det ikke noe vits å skrive til Irland om den, altså. Ja, du, det Craig Green inn i mål, men nå skal vi ha tittet den rollen. Pontus Tidemann kommer det borta nå, og nå det sånn du får det med alle. Pontus Tidemann, det en av våre fremtidshopp vi har det. Og nå det med alle oppe, og nå får ni, som de sier i Norge, stå i rama, og det kan vi mye oppføre. Nå får ni opp og hoppe alle svensker. Kom igjen! Nu ger vi av vad vi kan här nu. Pontus Tidemann. Han får få av i en fagga. Det är för en fri. Det här kommer vi gå med länge. Det kan vi vara säkra på. Ja, men Göran Bergstedt som är kortlätt i helgen. Har ju haft Jörgen Oraget till nå. Men jag prövar att göra Bergstedt nå i helgen. Och det ser inte fullt idag. Gör det bra Pontus. Kör ju på samma lag. Som Andreas Mikkelsen för att kalla det som ett land. På storbildskärmen tror jag. Och titta, det ryker snön så det står härliga till. Ja, nu... Jag tippar här Pajonen som kommer då, finska Pajonen. Och det jag letar efter, ser du. Pajonen är det som dyker upp här. Ja, det var Kai Lidström, gamle kartlesern till Beken, ny kartlesestol. Och har varit där för Kai Lidström. Här är det eget kartlesekniker. Ja, kör du! Så långt så är det då. Och Tama, åh, smarton löp. De har rastet i 1.58 plan. Det er veldig dårlig snøforhold i år. Tieren i vind, han er 2,1 sekund bak. Og Patrick Sandell har samme tida som Neville. Fyra på sträckan då i och med att de delar det. Det är jättebra är det. Jag tycker de har fin uppvisning han gjorde för oss här. Det är ingenting att sticka under stolen med. Och vet du vad jag tror? Nej. Jag hoppar att Patrick Sandell vinner prövet på randa. Han får köra lite över efter och har lite fart på hösten där. Ja. Men allt kan ske, vet du. Det kan det. Annars är du skyldig med en hundring. Ja. Du, vi sa aldrig om det var norsk hundring eller svensk hundring. Nej, det är en sån tjeckisk. Tjeckisk? Ja, han har varit sökt med det. Okej, jag tror att han inte har ja, du kan få gresk penge. Gresk? Nei, gresk penge. Nei, tilbake til ordningen her, du. Ja. Tidemann, jeg tittar på tiden her. Design for Pontus Tidemann. 205.9. Ja, her har vi en som har... Dette gikk i bord, Anders. Pioneer's time 206.7. Vänta lite, det var på bilen bak på bilen där som kommer ut och står under ett ögonblick. Pedron kommer ut där samtidigt så får ni Gröndals tid. The time for Anders Gröndal Norway 260.5. Ja du, Pedron. Ja, han ligger på en 23 plats så långt. Ligger på en 4 plats i klassen av vi som tar poäng och gäller. Och vi får gå förra gången. Och vi vet hur det är. Nu ska vi ta det en gång till förklarigheten. För det är ju inte bäst siktat. Nej, men Peggy är lite på honom. De har kört det. Och det är ju inte bäst. Det är inte bäst. Det är inte bäst. Det är inte bäst. Det var som du sa för... Det var som du sa förra gången, de är genomskinliga. Så alltså, mållinjen där och då är hans jobb färdigt förutom till... Och var det väl Fredo som hänger med på ett vis. Han har ju blivit brutt, jag har hört flera gånger. Han har brutt, han har ju... Men Alistair McRae, han är med, har begynt och kört i många år nu. Kört ju i fabriksteamet till Hyundai, för de kört han sen den gången i världen.
Det var vel på begynnelsen i 2000-tallet. Men har vel mått en leker i sykkel av sin bror. Og lik inne med Rolf Jonasen og han andre. Så har det Det tror jeg nok de aller fleste har fått seg. Men Alistair McRae, han ser det da igjen. Sier det at det kommer å rekke. Er det Jim Roger Haugontro, startet med 70 som vi har i Agola her nå. Er det en Subaru? En. Nei, det var ikke. Det var det. Jeg har jo like bra syn. Åsen skal det være. Nei, det er, hva heter det? Det er jo visst Al-Rahaki. Han er det som kommer. Time for
Jim Roger Haugen from Norway, 2:10.2. And we have the time for Vanangas, 2:13.1. Vi I Gustavsen som utklarer nå. Ja, her kommer altså Rød. Fort som bare det. Nok en I gruppe 1, og da vil vi høre svenskene. Da vil vi se kamera og flytts. Det alltid like hyggelig. Hvertfall når du ligger litt ned på lista. Det får sånn der action-fulte gruppen. Det gjør det. Opp! Telefonerna kommer den här nu. Och ta en bild av Mikael Gustafsson och understryk för han långt ut I snöbollen. Ja, det har god tid. Det har god tid. Ja då, vi stänger inte än här, säger han. Nej då. Han långt ut I den lösa och den stannar ju. Det går tungt där ute. Ja, det, du ser det. Han kommer ut där. Då går det inte på. Nästan 3 decimeter. Här vill du se att det 3 decimeter här från. Ja, okej, då förlåt, det var 28 centimeter. Det var inte riktigt fullt 3 decimeter. Nej, vi har snart Gustafsson I mål där nu. Bicker 2 minuter och 20 sekunder. Ja, och då är det så att vi har Hans-Erik Wenge ute på... Nej, det är inte han som är här, det är Larsen är det. Då kommer det, ja. Bra, Ulla Larsen. Første tohjulstrevne bildet, Frank Tore, han gjør et bra figur her. Og det jo veldig, veldig synd at Emil Røkland krasja, eller han tok jo forlengssalto på SS-men med Steve Røkland, og det var synd, fordi to hadde kommet opp en kjempefint vei. Og da vil jeg si det. Mikael Gustafsson, time 23.4. Ja, han kommer Frank Tore. For Fiesta, Torstreven da. Det jo 3 biltyper som vi har I Norge, det Fiesta. Jonas Kruse, ut for det. Oi. Det var heftig. Jonas, hva betyr du bil? Vet du sa, vi fløg lengst ut av alle ihop. Det tviler jeg ikke sikkert på. Og han og jeg der I, tror du? Jonas Kruse, Åpner til Vattelsen, har vært på 1. Jeg tror kanskje det de 2-1. Ja, då har vi länge ute här. Och då kommer du runt här. Men det var några år sedan då där du pratade om det. Hans-Erik Wenge är det som snurrar runt här och försöker göra det allra bästa han kan. Ja, der det mange prøver igjen. Det langt løp igjen. Og mye kan skje. Da skal vi ha fra gruppen som kommer, og da jo selvfølgelig I Andorra, som de aller fleste skjønte med en gang. Og her kommer det. Ja, da skal vi se hva Font kan gjøre. Her Font altså. Og Real Julia. Det lov å klappe litt for, han jo tross alt kjørt, om ikke han har kjørt I alle bil, så har han kommet til fra han borra. For å... Så kan vi si det rett nå, for 2 sekunder siden, det gikk beste tiden ute, 1:58. Det går ikke, nei det går ikke. Nei, men bare som en liten jämförelse her, det finner jo en hel del her nå, og det skal bare gjøre også, det gjør konstigheter med det. Man säger man kan få en bild av vad som är I år, tycker jag, när man kan se en bild. La oss se på skogen, der det går virkelig bort. Der ikke en ulempe å ha en sånn gruppe 1-bil, det går mye, mye bortre. Men når du begynner å skal brette, så kjører du på første avgir. Da kommer det som 10 kilo med dette. Det noe dessverre ikke de beste til verden din. Vi nærmere 2:50, 2:47. Og så styrker vi på den der. Der bruker det finnes ut her ute med strekken. Det vil ha flere stykker på en gang, du. Ja, målen er det. Time for Larsen, Norway, 2:19.3, and Hans-Erik Wenge, Sweden, 2:12.9, and the time for Font, 2:47.1. Ja, Frank Tore Larsen, han har faktisk... Gustafsson bak seg, han har kjørt fortere enn de, og han trekker jo bare på 2 hjul, så det veldig, veldig bra kjørt av han.
Som en ledende løpe, han kjørte 3,6 sekunder saktere fra Martin. Zoltán Szabo det som ute just nu. Kortet 72. Det han ser ute på banan där. Fortsätter det bara vara. Nej, det är bara på min kaja. I bonden också. Han går en dålig tid. Gjør et eller annet her, og taper ledelsen. Da tror jeg Lappala har fått godt til service. Oi, oi. Du gjør en sånn... 15 sekunder gikk rett til et betongelement på Færjestadtra. Ja, og kommer Joakim Råvåman også ut på banen her. Han vil titta på. Ja, de her grabbarna er sköna å se også. Vi skal veta at de gjør en kjemperinsats i skogen. Det er så her at de åker ikke på noen autobahn der ute direkt. Det er svåret, det er mobbligt, det er alle mulige saker man ikke vil ha. Og det skal de åke. Det er alt som mulig. Alt annet enn herligt. Ja, det er det. Det er ikke noe videre ute. I morgen i Norge er i Rysda starter vi klokken 8. Siste prøve i morgen, det Slalomakken, klokka 14.11. Da skal alle være der, ja. Og det power stage, da kan vi ikke missa det hele. Det kommer jo helt fantastisk, da vet du en annen sak. Da vet du jo ikke. Det helt riktig, Gunnar Kutter. Og så det givetvis efter det prisutdelen og stor ballon. Dere på Karlstad Torg, og jeg vet ikke. Det er faktisk mål i 16.30 får jeg høre direkt ut. Halvfett, ja. Da det... Nå skal vi se til å se deg. Halvfett, det var jeg på de 6 prøvene. Du vet jo det fra Turen og Petter Solberg kom Chris Patterson kjørte. Skal jeg si det også at Farantelius Rokkas Farantelius som ute her og gjør inget i meter. Hur trött är man samtidigt som Lasse Storm kommer ut på banan? Hur trött är man? Jag kommer till en ting. Jag kommer till en ting. Vi prövde oss efter pulsklockan och Andreas Sikkerson. Och han kör alltså runt med 185 i puls. Och du, det får man se. Jag skulle gärna likt att sett dig, Gunnar, efter en hel dag med 185 i puls. Du är död. Då ska jag lova dig att du inte är klart att se Gunnar en gång. Nej du, det är, jag tror inte jag orkar med dig. Då är det så att vi har ju Lasse Storm här ute. De är näst sista man tror jag. Men det är så att det är en till bil. Ja, det är ju så här att det här är ju en klass för sig det här. Stormer fram? Ja, stormer fram, ja. Vi har begagnat det många gånger, men... Är det inte far och son eller bröder? Ja. Och då har vi Para som är sist ut här. Jelsy Para. Och när det går härifrån så är det viktigt att det passar på att det får med det allt. Alle kamerater, kameraer, rettingskaster, kringstyr og alt mer rart. Prøv å se rundt opp litt i grann, i hvert fall ta det verste søpla. En gang griller, vi putter det snø oppi, samme hjemme med bålet. Og så skal vi rett på hakkors. Der blir det nok... Siste vi må se. Der skjønner du, mange griller. Der blir det... Vi tar det bare stort. Jeg skal låne deg. Pinner och allt annat och kommer ihåg att släcka elden också som ni har där. Remember to take all the rubbish with you when you're leaving this area. Thank you. Ja du, vad är vi? Ja nej, vad ska vi säga? Vi är ju ögonblicklig färdig. Bara, är under målskynket som sista man. Ja, har vi.